Velkommen til Økonominyhetene. Det er blitt mandag 9. oktober. Fra slutten av juli i fjor og frem til 4. september i år falt Lifecare-aksjen 70%, men så smalt den opp 235% i løpet av 3 uker. Vi har med oss administrerende direktør Joakim Holter i selskapet om litt. Men aller først litt om det som skjer i markedene nå. Vi begynner med oljeprisen, som i hvert fall brent oljen er opp 4,2% nå til $87.92. Amerikanske lettoljen opp 3,5% til $86.30. Hovedindeksen på Oslo Børs den løftes da av oljeprisen og olje- og oljerelaterte aksjer. Hovedindeksen er opp 1,8% nå til 1273,53. Og det som bidrar, som sagt, er olje og oljerelatert. Equinor opp 4,5% til 355,85 kr. Aker BP opp 4,5% til 296,20 kr. PGS stiger 6,4%. TGS stiger 6,7%. Og Vår Energi opp 3,8%. Vi kan også ta med litt om hvordan det står til på børsene i Europa. Her er det stort sett ned. Med et lite unntak av, ja, vi kan i hvert fall begynne med Frankfurt, som er ned 0,7%. Paris er ned 0,4%. FTSE i Milano er ned 0,3. I Madrid er opp ned 0,9. Og da er Stoxx 600 ned 0,2%. På børsene i New York så er man også litt nervøse for det som skjer i Midtøsten. Om terrorangrepet i Israel og krigserklæringen mot Hamas. Dow Jones ligger an til å åpne ned 0,5%, men heller ikke mer. S&P ligger an til å åpne ned 0,6%, mens Nasdaq ligger an til å åpne ned 0,7%. Gullprisen for øvrig er opp 0,9%, og vi kan ta med krypto. Også her ligger Bitcoin er ned 1,5% til 27.521, og Ethereum den er ned 2,7% til $1,593. Det ser også ut til at kronen den styrker seg mot både dollar, euro og pund i dag. Svakt mot dollaren ligger nå på 10,91. Euroen ligger, den koster 11,48 kroner. Og pundet koster 13,28 kr. Og oljefondets markedsverdi den ligger i overkant av 15 000 milliarder fremdeles. 15 033 milliarder akkurat nå. Vi vil minne om at før vi går videre, så kan vi si at du, om du ikke rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke opp Økonominyhetene på Spotify, på Apple, på finansavisen.no/podcast. Før vi går til dagens gjest, så tar vi også noen nyheter. Emil Eriksrøds gjeldstyngende eiendomsselskap Recreate er så langt dagens taper. Aksjen faller til ny all-time low og har da falt 95% fra toppen. Det er ikke kommet noen nyheter fra selskapet i dag. 29. september imidlertid la selskapet fram halvårsregnskapet, som viste en gjeldsgrad på 94,9% ved utgangen av juni, og siden de har aksjen falt 55%. Og akkurat nå så er den ned 20,6% til 2 kr, altså enda litt dårligere enn det som var for noen minutter siden. Frontline, den aksjen, er opp 5,6%, og selskapet meldte mandag morgen at de betaler 26,6 milliarder kroner for Euronavs 24 VLCC-ere, altså store tankskip, og med det verdens største børsnoterte tankrederi. Samtidig kjøper rederfamilien Severis Fredriksens Euronav-aksjer for 11,6 milliarder kroner. Jeg tror på å bygge opp markedsledende selskaper gjennom konsolidering, sier Jon Fredriksen om avtalen. Og det kan også lese mer om på finansavisen.no. Hyon toppet vinnerlisten litt tidligere i dag, uten at det var kommet noe nytt fra selskapet. Nå er det Codelab Capital som er opp 20,2%. Det er ikke kommet noen nyheter fra det selskapet i dag. De investerer jo i selskaper med ny og bærekraftig teknologi som kan ha en global påvirkning. Den aksjen er omsatt for 15 000 kroner. Du kan også ta med Rivertech, som er opp 12,5%, som heller ikke er noe store nyheter eller omsatt noe særlig i den aksjen. Selskapet meldte jo 30. august at Hyon altså at de skulle oppløse selskapet, men så dukket opp en mulig omkjøpskandidat, og styret vurderte det til å være et bedre alternativ enn oppløsning. Og den siste måneden er aksjen da opp 126%, og hittil i år er den likevel ned 79%.
TG meldte mandag om at selskapet forventet et markant hopp i driftsinntektene i tredje kvartal, og aksjen er da som sagt en av vinnerne på Oslo Børs, med en oppgang i hvert fall blant de 20 mest omsatte, opp 6,5% nå til 145,60 kroner. PGS som nevnt stiger også da tilsvarende etter at Danske Bank har oppjustert kursmålet på aksjen. SAS-aksjen den fortsetter ned til 12% til, ja, nå er den på 3 øre, den har vært nede i 2 øre. Og vi kan jo bare minne om hva Trygve Hegnar sa her på sendingen på tirsdag før pressekonferansen, der selskapet presenterte de nye aksjonærene og delistingen av aksjen, at aksjen var maksimalt verdt 1 øre, og at de som hadde kjøpt aksjen på 35 øre den dagen ville begynne å grine når børsen åpnet dagen etter. Så det gjelder å følge med i timen her. Lifecare faller 6-7%, og etter pausen har vi med administrerende direktør i selskapet, Joakim Holter. Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen din hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva er den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. Ja, da har vi med oss administrerende direktør i medtech-selskapet Lifecare, Joakim Holter. Velkommen. Tusen takk. Du kan kanskje begynne med å fortelle hva dere driver med. Ja, Lifecare er et sensorteknologiselskap. Vi har utviklet en teknologi som er basert på det osmotiske trykket. Altså, vi bruker det osmotiske trykket som målemetode inni en liten sensor. Sensoren vår er på størrelse med et riskorn og skal da injiseres under huden. Du har kanskje med deg den sensoren? Jeg har med meg. Den er vanskelig å se. Hvis jeg setter den opp imot skjorten min, så er det muligens mulig å se den. Det spørs litt om man zoomer inn, men den framstår rar inni et plastikdeksel, for den er så liten. Men ser du satt på størrelse med et riskorn, så det ser enda mindre ut, det. Ja, det spørs jo hva riskorn du tenker på. Men, kinesisk. Et kinesisk riskorn, ja. Nei, riskorn har jo forskjellige størrelser, men det er jo selvfølgelig for å billedliggjøre at vi har en veldig, veldig liten sensor som vi kan injisere under huden. Fordelen med den i tillegg til at den er liten er at den kan være der lenge. Vi har som målsetning at den skal vare minst 6 måneder før den byttes ut. Så er det selvfølgelig viktig å ta med seg hva vi skal måle. Nettopp. Og vår hovedmålsetning er å måle glukose for å hjelpe diabetikere. Blodsukker. For ja. Pasienter med diabetes, men også da for dyr med diabetes. Nå er det også sånn at vi har en teknologi som er bred, som innebærer at per i dag så har vi en kjemi som knytter seg til glukose, men vi har også utviklet og holder fortsatt på å utvikle ytterligere kjemivarianter som gjør at vi kan måle annet enn glukose, men vi er posisjonert som et diabetesselskap. Vi jobber for å gjøre da livet til pasienter med diabetes enklere å håndtere. Kan du si at du kan måle andre ting? Bruker du da samme sensor til å måle andre ting i kroppen? Ja, bortsett fra at du da må ha en annen type kjemi inni. Sant? Så det er snakk om den, inni sensoren. Så vi bruker akkurat det samme konseptet, men kan måle andre ting. Men fokuset vårt, prioriteten vår, er å komme i markedet for å gjøre diabetesmålinger først, og så skal vi se hvordan vi klarer å foredle og videreutvikle det etterpå. Er den her satt i produksjon enda? Ikke satt i produksjon. Vi gjør pilotproduksjon, manuell pilotproduksjon. Har kommet til det stadiet der vi har gjort både dyreforsøk og menneskeforsøk. Vi hadde en studie på mennesker som var et antall av inntil 15 pasienter. Vi brukte 10 ut av de og fikk til å svare på det vi lurte på i de første kliniske forsøkene våre. Der vi da har hatt sensoren inne i kroppen i inntil 3 dager, og oppnådd resultater som er helt oppe på høyde med de sensorene som finnes i markedet i dag, men som er betydelig mye større, og som varer veldig, veldig mye kortere. Vi kan ta en liten titt på et bilde som vi har her, som viser sensoren og hvor du har tenkt å plassere den i kroppen. Ja, det var vel ikke den, men det er bilde 1. Så går på neste. Neste bilde, ja. Der har vi den. Er det da i armen? Slik som illustrert her? Ja, på håndleddet.
sånn at vi da har en trådløs utlesning til en enten et armbåndsur, eller da i forlengelsen ut av det et armbånd som er dedikert for å lese ut. Eller til en app på en telefon, eller? Ja, men så er det også litt mer komplekst rent regulatorisk. Så vi tenker nok det at vi først skal gå veien til å gjøre det på utlesning på en dedikert utleser. Og så når vi da har godkjennelse på det, så vil vi gå videre og komplisere det ved hjelp av en app på en smartklokke. Du sa at dere har produsert den manuelt som sånn test. Hvor komplisert er det å produsere en sånn? Det er komplisert, og spesielt når vi, altså det å gjøre det manuelt på dette nivået er selvfølgelig veldig vanskelig, for det krever ganske stødige hender. Så vi har en veldig stor fokus på å utvikle produksjonen vår. Målsetningen vår er at vi skal være klar til å gjøre automatisert produksjon innen sommeren 2024. Så har vi nå nettopp, det var vel i forrige uke vi gikk ut og bekreftet at vi har bestilt den softwaren som vi trenger for å gjøre den automatiserte produksjonen. Så neste steg på den stigen er at vi da skal bestille de maskinene som vi trenger. Vi har tilgang på de i dag, men at vi da kjøper våre egne så vi har kontroll på produksjonen. Og i løpet av Q1 skal vi være klar til å gjøre pilotproduksjon, altså automatisert pilotproduksjon. Og da har en automatisert produksjonslinje klar i løpet av Q2 neste år. Og hvor vil det skje? Det vil skje i Mainz i Tyskland. Der har vi vår utviklingshub. Vi har til sammen 4 dataselskaper. Et som ligger i Reutling i Tyskland, et som ligger i Mainz, og så har vi en kjemiutviklingsenhet i Bristol i England. Og så har vi det siste spin-offet vårt, det er et veterinærselskap som skal ta seg ut av veterinærmarkedet. Mm. Hvor mye koster det å lage en sånn sensor? Den er relativt rimelig. Hvis vi snakker i skala, så regner vi med at det vil koste under 10 euro per sensor å produsere. Ja, 110 kroner. Ja. Ja, i skala, velmerke. Men så er det klart at vi vet jo det at Abbott, for eksempel, som er de største aktørene på markedet i dag med kontinuerlig glukosemålere som er plassert på utsiden av kroppen, de har en årlig kostnad per kunde, per pasient, på ca. 1500 euro. Sånn forhold mellom produksjonskost og potensialet for produktkostnad er bra. Hvordan plasserer du den sånn? Den er jo liten, så du kan sikkert bare kjøre den inn med en sprøyte, men hvordan plasserer du den inn i hånda? Akkurat som du sier. Vi setter den i tuppen av en sprøyte, og så dytter vi den under huden. Hvordan finner du den igjen? Nei, da må du enten ha et apparat for å gjøre det, altså at du bruker røntgen eller den type ting, eller at du da kanskje kjenner den hvis du vil det. Ok, så men det høres jo litt komplisert å finne den igjen og ta den ut igjen. Ja, det er klart det er mer komplisert å ta den ut enn å sette den inn. Det er det ingen tvil om. Ja, men det er ikke meningen at man... Hvis det er lest at den skal vare i et halvt års tid, og du må ta den ut igjen, eller? Ja, det er jo et spørsmål som vi må diskutere med regulatoriske myndigheter når den tid kommer. Vi har sagt det at den skal vare i minst et halvt år. Vi tror nok det at den kan vare betydelig mye lenger. Og på et tidspunkt så er det oppstår spørsmålet for så vidt om den skal tas ut eller ikke. Men dette med å ta ut sensorer er jo ikke noe nytt. Kvinner som bruker p-staver tar de ut. Du har også for så vidt chipper så du kan låse opp en bruke som nøkkel og den type ting. Så det er ikke nødvendigvis rakettkunnskap og ta ut en sensor som er i kroppen. Men det er ikke sikkert at den ligger der du har satt den inn? Nei, og det er en utfordring med alle sensorer som puttes inn. At man må sørge for at de ligger så stabilt som mulig, og det har også betydning for vår utlesning. Så det er selvfølgelig et element og et viktig tema i utviklingen vår på et medisinsk-biologisk nivå. Mm. Dere allerede har fått noen resultater fra kliniske studier. Hva sier de? Nei, i korte trekk så sier de at vi måler glukose på like godt som eksisterende sensorer i markedet gjør. Og de eksisterende sensorene, hvor er de hen? De er utenpå, sikkert. De er på utsiden. Sant? Mm. Så dette er vi har de to største aktørene er Abbott, som har en på overarmen. Så det er Dexcom, som har en som er plassert på magen. Men der er det da sensorer som er på utsiden av kroppen, og så da varer fra 7 dager av de korteste, opp til 15 dager på det lengste. Så da er Abbott sitt device. Ja, da må du skifte batteri hver 14. dag, eller? Nei, hver uke eller hver 14. dag? Da må du skifte hele sensoren. Så da, den er limt fast på utsiden av kroppen. Og så må du da ta den av og sette inn en ny. Og det er da en tynn nål som du knapt merker at du setter inn. Jeg tror nok at det er et større problem for de som bruker denne type sensorer,
at de har den synlig til enhver tid, at den er på utsiden av kroppen, så det, selve byttingen er nok ikke noe stor utfordring, men det å hele tiden ha den og oppleve stigma og bli minnet på det selv, er kanskje en større sak. Dere har målt noe som dere kaller for mean average of absolute error. Hva er det for noe? Ja, det er forholdet mellom løpende eller kontinuerlig blodmåling og den målingen som vi gjør da i den interstitielle væsken. Altså i vevsvæsken, for å si det på en enklere måte. Og da er det sånn at i klinisk sammenheng så ønsker man, og fra regulatorisk standpunkt, så ønsker man at de målingene skal ligge mellom 5-10% i relativ forskjell mot blodmåling. 5-10%, hva snakker vi om, hva slags avvik snakker vi om da? Jeg klarer ikke å kvantifisere avviket utover at det er det blodsukkeret? Ja, det er blodsukkeret, okay. Målt i blod og målt i da, den vevsvæsken som vi bruker. Og det er industristandarden, men også den kliniske standarden. Du blir først klinisk relevant og kan ta da, avgjørelser av medisinsk art når du ligger i den rangen mellom 5-10%. Så i vårt første kliniske studie så oppnådde vi en MARD, som vi kaller det, på 9,6%, som er da innenfor de forventningene som regulatoriske myndigheter måtte ha, og også da på linje med konkurrentene som alle da ligger i samme range. Hva kunne den vært? Ja, det er vanskelig å spekulere i hva den kunne vært. Det jeg kan si er at når de første kontinuerlige blodsukkermålerne kom på markedet, som vi jo representerer, når de kom på markedet i 99, første generasjon fra 99 til 2004, så hadde de en MARD som lå fra 13% og opp til 15, like i overkant av 15. Og så har man da klart å bevege det ned ved hjelp av utvikling av bedre algoritmer, i liten grad teknologiutvikling, i størst grad utvikling av algoritmer. Mens vi da klarer å treffe på 9,6 i det øyeblikket vi begynner på algoritmeutviklingen vår, så vi er fornøyd med det, og tenker at vi er godt posisjonert til å gjøre det bedre. På den andre siden, så er det sånn at så lenge vi treffer innenfor denne rammen på 5-10%, så er vi klinisk relevant, og da er det nok viktigere for oss å gjøre produktet klart for å få det i markedet, for så å gjøre disse viktige finpussene senere. Disse kontinuerlige målingene, det høres jo viktig ut, men hvorfor er det viktig? Ja, det er viktig fordi at pasienter som har diabetes må i stor grad kontrollere blodsukkeret sitt for å vite hvor mye insulin eller annen medisin de skal tilføre kroppen. Og for de som da, for den del av pasienter med diabetes som er insulinavhengig, så er det et spørsmål om i ytterste konsekvens liv og død, hvorvidt de treffer eller bommer med doseringen. Og så er det en stor andel av pasienter med diabetes som ikke tilfører kroppen insulin eller annen medisin, men de vil like fullt ha en stor fordel ut av målinger, fordi at det gir indikasjoner eller det gir svar på hvordan kroppen responderer i forhold til måltider, aktiviteter, søvn og den type ting, så gjør det at man får en bedre hverdag som pasient med diabetes. Du kan se direkte resultater av aktivitet og hva du spiser kanskje, og ja, kanskje til og med tilpasser det? Helt klart, og det er klart tidlig fase type 2-diabetes, som er det vi ofte omtaler som livsstilsdiabetes, men som kanskje ikke nødvendigvis er det, men tidlig fase av type 2-diabetes er jo sånn som veldig mange pasienter opplever at de kan spise seg frisk fra. Hvis de legger om kostholdet og øker aktivitetsnivået, så klarer de da å få diabetesproblematikken under kontroll. Men det er da mange som har beveget seg langt lenger ut på utviklingen, som enten ikke kan regulere seg tilbake til en frisk tilstand, eller så du trenger å tilføre medisin. Og de som da er i mellomfasen der, som ikke kan spise seg tilbake og ikke trenger medisin, de vil også oppleve en økt livskvalitet ved å ha oversikt over blodsukkernivået. Kan det tenkes at en sånn sensor kan kobles mot en insulinpumpe? Ja. Og det er veldig vanlig i markedet at man kobler sensor, altså at sensorprodusenter samarbeider med insulinpumper. Vi er ikke der ennå, for vi fokuserer på å gjøre ferdig vår sensor sånn at den er markedsklar for mennesker. På den andre siden, eller samtidig, så jobber vi sammen med italienske, franske og tyske akademiske institusjoner i et prosjekt som er fundet av EU, der vi prøver å utvikle en fullverdig, implanterbar kunstig bukspyttkjertel. Og der vi da kommer med sensorelementet, mens da andre aktører kommer med pumpeelementet. Det er et spennende prosjekt, og vi skal i gang med de første dyreforsøkene i den sammenheng i løpet av det fjerde kvartalet i år.
Du var for så vidt inne på det, men denne løsningen her består av mer enn en sensor. Ja, den består av mer enn en sensor. Vi har på en måte det vi pleier å si, at vi har tre unike teknologier inni sensoren vår. For det første så har vi det faktum at vi bruker det osmotiske trykket, som jeg nevnte ganske tidlig, at det er vårt sensorprinsipp. For det andre så har vi nanoteknologi, eller produksjonsmetode, som gjør at vi kan gjøre den så liten. Vi har trykksensorer som er på størrelse ca. 40 nanometer, som vi bruker til å da lese ut selve trykket. Og så har vi kjemien vår som er viktig for å binde. Sånn at vi knytter vår kjemi til glukose, som gjør at så påvirker da trykket inni et lukket kammer, det osmotiske trykket. I tillegg til det, så er det klart at på utsiden så må vi ha en utleser. Vi må ha en radiokommunikasjon fra sensoren, som da ved hjelp av kinetisk energi får energi til å sende signaler ut, og så må vi lese det på utsiden. Er dette her innenfor det området vi kan få Internet of Things, IoT? Ja, hvis vi ser bort ifra GDPR muligens. Men altså, jeg tror nok Internet of Things blir nok litt for inngripende, men ja, det er treffende også. Er det noe AI, Artificial Intelligence, det her? Nei, vi har bestemt oss for at vi i utgangspunktet ikke går på en AI-bølge. Før vi ser at vi kan rent faktisk gjøre bruk ut av det. Vi jobber selvfølgelig primært med sensor og utlesning, og vi jobber med algoritmer, men de må personifisere, sant? Så det er et maskinlæringselement inni det, men ikke direkte AI. Men så er det interessant for oss å se på hvordan vi kan bygge videre, altså bygge produktet videre, og også da omfatte sluttproduktet til kunden. App-utvikler skal vi nok aldri bli, men det å bidra inn imot det med relevant AI, ser vi for oss at kommer til å bli relevant i fremtiden, men foreløpig så fokuserer vi på kjerneoppgavene våre, og det å få sensoren vår ut i markedet. Dere skal presentere nye resultater for kliniske studier 7. november på en diabeteskonferanse. Kommer det noe nytt der? Ja, det er en bearbeiding av de resultatene som vi har hentet og som vi allerede har begynt å publisere på. Det finnes flere forskjellige industristandarder som vi ønsker å måle på i forhold til nøyaktighet, i forhold til sensitivitet. Og vi har da tatt den videre fra hva vi tidligere har rapportert på. Så det kommer ikke nye kliniske resultater, men det kommer nye tolkninger av våre kliniske resultater. Mm. Dere har gjort en sånn produktutviklingsavtale med Sanofi. Mm-hmm. Det er ikke mye penger det snakker om her. Nei. Det er 3-4 millioner for dere. Ja, hvis du, da har du god små, kurs. Små penger for oss. Da har du god kurs. 290 000 euro. Ja. Det er 3-4 millioner. Blir ikke det? 290 000 euro? Ja, i overkant av 3 millioner, men det er greit. Ja. Det er småpenger for et stort legemiddelselskap med 90 000 ansatte. Ja, helt klart. Hvorfor er det viktig for dere? Ja, dette var en avtale som vi inngikk tilbake i 2017, før vi gikk på børs. Og det var viktig for oss i den fasen, men det har vært svært viktig for oss etterpå også, selvfølgelig den kommersielle bekreftelsen det innebærer, at Sanofi ønsker å delta sammen med oss i en produktutvikling. Så har det aldri vært sånn at de finansierer produktutviklingen, men de bidrar inn i produktutviklingen med økonomiske bidrag. Og det er klart at etter hvert som vi nå har kunnet rapportere på den nylig, og også rapportert på det, så gir det oss en styrket tro på vårt tekniske eller teknologiske produkt, men også en økt tro på den kommersielle utsikten som vi har. Ja, hvor stort er det markedet som dere retter dere mot? Markedet er veldig stort. Hvis vi skal ta litt tall rundt det, så er det sånn at 1 av 10 mennesker i verden har diabetes. Per 2021 var det anslått til 540 millioner mennesker. Cirka halvparten av de vet at de har diabetes, og de er da relevant. Og igjen, cirka en tredjedel av de har behov for, eller bør, måle blodsukkeret jevnlig. Så da sitter vi tilbake med ca. 90 millioner mennesker på verdensbasis som har behov for å måle glukose, som da er relevant som pasienter for LifeCare. Nyere tall fra i år tilsier det at det er i overkant av 7 millioner brukere på verdensbasis som har tilgang på kontinuerlig glukosemålere. Så gapet der er relativt stort. Selve markedet som sådan, markedet for kontinuerlig glukosemålere, har vel en verdi per kvartal på i overkant av $2 milliarder. Så det er stort.
Vi har en målsetning om at vi skal fange et sted mellom 3-5% ut av det, ikke totalmarkedet, men det aktuelle markedet. Sammen med Sanofi da, kanskje? Ja, vi ønsker. Jeg pleier å si det at jeg håper at vi slipper å hente penger for å bygge en salgsorganisasjon og logistikkorganisasjon og markedsføringsorganisasjon. Vi jobber for å inngå partneravtale med en eksisterende aktør. Så vår interesse i glukosesensoren er at vi eier teknologien, vi har utviklet teknologien, og vi produserer sensoren, og så er målsetningen at vi skal da gå på distribusjonsavtaler derfra. Hvordan ser konkurransebildet ut? Konkurrenter? Ja, det er selvfølgelig knallhardt. Det er fire store aktører, eller det er tre store aktører. Vi har Abbott, som holder 67% av markedet målt på antallet brukere. Så har vi Dexcom, som holder 23%, mener jeg å huske det, basert på antall brukere. Og så er det Medtronic, som da ligger og vaker på rundt 7%. Så det er de store aktørene innenfor kontinuerlig glukosemåling. Men så er det klart at diabetesmarkedet er mer enn kontinuerlig glukosemåling, så det finnes andre store aktører som ikke er på den listen med kontinuerlig glukosemålere, som blant annet Sanofi, som er viktige innenfor diabetes. Roche fra Tyskland er også viktige innenfor diabetes, som har interesser innenfor blodmåling, som også da kan tenkes å ha tilsvarende interesser innenfor kontinuerlig glukosemåling i vevsvæsken. For et teknologiselskap så er det kanskje ikke 85 millioner kroner, men dere har svidda 85 millioner kroner siden 2006. Når skal dere begynne å tjene penger? Ja, vi har faktisk svidda 165 millioner siden 2006. Tapt? I brukt, ja. Investeringer. Jeg bare summerte underskuddet. Ja, siden 2006. Det er dobbelt så mye, da. Det blir ikke bedre. Nei, det blir ikke bedre, men hvis vi ser litt på utviklingen, det er en utvikling som har gått fra 2006 til da 2023, som handler om å utvikle et medisinsk produkt. Og i det perspektivet så... Medisinsk-teknisk kan vi kanskje ikke... Medisinsk teknologi? Ja. Medical device, ja. Kan vi kalle det. Sett i det perspektivet, så synes jeg at 165 millioner er relativt fornuftig anvendte penger. Det koster penger å utvikle medisinsk-tekniske produkter. Og det er ingen tvil om at nå når vi setter i gang da med å gjøre reell produksjon, så vil det medføre investeringskostnader på vår hånd. Så det er sånn utvikling fungerer i et teknologiselskap. Hvor tid vi skal begynne å tjene penger, det er et spørsmål som vi ikke har vært veldig konkret på, som jeg viker litt tilbake på og for så vidt guide på. Men vi har som målsetning at vi skal være klar til å gå i markedet med et produkt, altså i veterinærmarkedet, i Q2 2024. 5 millioner i omsetning eller noe sånt i fjor, var det det? Nei, det var nok 20. Det var 20? Ja. Året før var det? Året før var det 5. Hvem er de største aksjonærene i selskapet? Største aksjonærene i selskapet er Teigland Eiendom. Det er da et family office som springer ut fra gamle Teigland Bil, som ble kjøpt opp av Møller Bil i sin tid. Så det er en annen bergensk aktør som heter Lacal, som er også da et family office, som kommer fra det som i gamle dager het Bergen Rør. Så resten av listen, resten av topp 5 omfatter da Nordea, og så har vi et selskap fra Stavanger som heter Westhawk, og et selskap fra Notodden som heter Spitair. Spitair, ja. Er disse store aksjonærene, er de avhengige av at dette blir en suksess? De er ikke avhengige av det, meg bekjent. Men jeg vet det. Er ikke sånn at de ringer deg sånn annen hver dag og spør hvordan det går? Nei. Det er det ikke. Jeg har en god kontakt med våre hovedaksjonærer, og jeg gjør det jeg kan for å holde dem informert før de ringer. De to største har vært med oss siden 2006, og det viser jo en ganske god stamina, og er også en styrke for Lifecast og selskap at vi har den type stabilitet i aksjonærmassen vår. Du har jo ikke medisinsk bakgrunn. Ingen. Ikke teknologisk heller? Ikke det. Hvordan havna du midt oppi det her? Nei, jeg kom inn i det gjennom et styreverv jeg hadde tilbake i 2011, der jeg da fikk lov til å ta sete som styreleder i Lifecare. Og så har jeg sittet som styreleder og styremedlem, og i mellomtiden så har jeg jobbet med teknologiutvikling i et annet selskap i Schweiz. Min egentlige bakgrunn er at jeg er jurist.
Så sånn sett har jeg ingen direkte sammenheng med det, men jeg har lært ganske mye om teknologi over de årene jeg har jobbet innenfor teknologiutvikling i klesindustrien først, og nå innenfor medisinsk teknologi. Hvor mange aksjer har du? Og jeg har i overkant av 1%, 1,6 millioner aksjer, mener jeg det. Mm. Kjøper du mer, eller er du fornøyd med det? Jeg skulle gjerne kjøpt med begge hender, men det skal jeg også være litt forsiktig med som CEO i selskapet. Jeg er fornøyd med min posisjon, og jeg har også selvfølgelig en opsjonspakke som jeg er fornøyd med. Tusen takk for at du kunne være med oss, Joakim. Takk. Da skal vi runde av sendingen. I Finansavisen i morgen kan du lese Trygve Hegnars leder om Sindre Finnes har en psykisk lidelse, om lanseringen av et boligprosjekt i dødens marked, og om nytt kjøkken er bedre enn skilsmisse. Har ikke noe med Sindre Finnes å gjøre. Det var økonominyhetene her på Finansavisen mandag 9. oktober. Vi er tilbake igjen med Børsmorgen i morgen klokken 8.55. I økonominyhetene klokken 14.30 har vi med oss daglig leder i Aksjenorge, Kristin Skau. Husk også at du får de siste minuttene minutt for minutt på finansavisen.no. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Tusen takk for at du så på og hørte på, og håper du er med oss igjen i morgen også.